President, uten dyktige fagarbeidere stopper Norge. Jeg vil takke interpellanten for å ta opp et viktig tema. For arbeidslivet trenger flere fagarbeidere og andre med yrkesfaglig utdannelse, og flere unge kan velge yrkesfag og fagskole om de får god veiledning før valg av linje. Gode fagarbeidere er dessuten viktig for hele samfunnet. De er avgjørende for å sørge for produktivitetsvekst, og dermed økt velferd også for kommende generasjoner. Kartlegginger fra næringslivet, blant annet NHOs kompetansebarometer, viser at det er et stort behov for fagarbeidere. Med den store etterspørselen følger gode og varierte karrieremuligheter. Men yrkesfagene kan fremdeles fremstå som komplekse og krevende å velge blant, sammenlignet med studieforberedende programmer. Det krever at både næringslivet og de videregående skolene er aktive i å opplyse om hva yrkesfagene kan tilby. I Agder har fylkestinget fulgt opp Solberg-regjeringens initiativ til å løfte yrkesfagene, og jobbet målrettet med å få flere unge til å velge yrkesfag og fagskole. Både utstyr, bygg og læringsinnhold har vært satset målrettet på. Det har gitt resultater. Vi har de siste årene sett en økning i andelen som søker seg til yrkesfag på VG1 i Agder, og vi hadde i år rekordmange søkere til yrkesfag. Da søknadsfristen for neste skoleår gikk ut 1. mars, hadde hele 56,5% av søkerne til første år på videregående, altså VG1, søkt yrkesfag. Det er veldig gledelig, og noe jeg håper kan være til inspirasjon for andre fylker som ønsker flere søkere til yrkesfag. Ikke fordi jeg tror at vi på Agder har funnet alle løsningene som passer for alle fylker, men fordi vi finner de beste løsningene gjennom samarbeid og felles kompetansebygging. Men først og fremst, president, etterlyser jeg at statsråden tar eierskap til å løfte yrkesfagene og fagskolene, og gir den nødvendige drahjelpen og kompetansebyggingen som alle fylkeskommuner kan dra nytte av, og ikke minst som elevene kan dra nytte av, slik at de kan velge et utdanningsprogram som passer for dem. Jeg er ikke tilfreds med at statsråden skrur på radioen og får med seg resultatet av godt arbeid ute i fylkeskommunene, og deretter lener seg godt tilbake igjen. For president, det er vår ungdoms fremtid dette handler om, og for den enkelte er det avgjørende at han og hun tar det riktige valget for mange tiår i arbeidslivet.